lurvete i ryggen, da, så ser du at dette her er bøker som er brukt. Hei, jeg heter Jon Gunnar Jørgensen, og jeg professor i norrøn filologi. Det betyr at jeg arbeider med gammelnorske og gamle islandske tekster. Jula, det er en gammel høytid. Den ble feiret i vår del av verden lenge før kristendommen kom. Og navnet på høytiden, nemlig jul, det er også et ord som er skrekkelig gammelt. Det er så gammelt at vi ikke egentlig vet helt hva det betyr. Men det vi vet, det er at det var et navn på en av vintermånedene. I norrøn tid så hadde vi vintermåneden Ylir, som var fra midten av november til midten av desember. Og den har tilknytning til ordet jul.